Seinøsten har ankommet, og vinteren er like rundt hjørnet. Maurene har gått i dvale, og det er virkelig nå vi får satt teamwork vårt på prøve. De fleste bladene har falt av trærne, og fuglenes kosthold og kamuflasje har endret seg. De har blitt mer sky, og sitter mer i trærne og beiter, noe som gjør jakten mye vanskeligere og utfordrende i forhold til tidligere på sesongen. Det kreves mer kunnskap, flaks og stor dose tålmodighet for å få fugl på sekken. Derfor blir min og bikkjenes glede over å lykkes større. Nei, vi er ikke biljegere, men vi hater biljegere. Det er vakkert syn. Rått. Nei, hvor langt unna er den nå? Nei, det gjør ikke det. Hva faen er helt rått? Jeg har den under speilen. Se, kan du bare åpne sånn? Det virker ut som en skada. Nei. Jeg tror ikke. Ja, tok den. Ja, noen biljegere er vi i hvert fall ikke. Fy faen. Tror du røya var skadet, så vi åpnet døra, og da satt den under døra. Ja, så tok jeg bare røya, faktisk. Holdt rundt den før den bare plutselig fløy av gårde, så. Oi, helt rått. I dobbeltsand. Det kan jo ikke bli bedre. Deilig. Bittene setter seg i dobbeltsand her borte. 30 meter mellom hverandre nå. Og så avanserer noen stopp og steller seg på nytt. Og sviks opp på høyre siden i spikersand. Og jeg går mellom begge bittene. Og det skjer ingenting. Og så sporer bittene litt til sine før de står igjen. Skjer ingenting. Og så hører jeg årene en gaklete tre. Og så flyr den. Og jeg drar på første skuddet. Boom. Smeller på andre relativt raskt. Trodde jeg bomma, men så bikkjen bare stupa etter det jeg skjøt, og der lå den død. Åh, deilig. Så flink! Ah, så flink! Veldig vanskelig før i dag. Så, men vi får bare gjerne... Det stod på 104 meter, og så kom jeg opp til 61 meter nå oppe i bikkja, så... Det skjedde ikke noe, og så har han jobbet rundt, altså. Så det kan ha vært en tiur. Jeg tror det. Er det mulig? Åh!
Det er det vi har å si om saken. Bikkja så på 129 meter og... Åh! Gikk opp i situasjonen, så bikkja avansert og trøkte bortover og... Der lette tiden rett foran meg, og så la jeg den fly litt, og så bommet jeg to kjappe skudd på 5 meters hold, og... Så har vi en nordisk mester her, jo. Er det mulig? Ja. Bikkene griner også. Fy faen. Da er vi klar for en ny dag med skogsjakt. M&M starter dagen fint. Da er vi fremme. Nydelig vær i dag. Sola skinner og himmelen er blå. Tror dette blir fint vær for en topptur i dag. Tror fuglen sitter høyt i terreng og... Skal vi si? Jeg tror på årefugl i dag. Fantastisk vær, altså. Helt rått. Det har nok vært ful her. Ikke hørt noen kvinne. Ser hvordan bladene er frosset. Nok av godlokt oppi her. Nei, fy søren. Se på det greiene her. Å, herregud. Rått, rått, rått! Bedre blir det ikke, altså. Fytti rakkeren var fin og lekker. Den er jo helt blå, vet du. Altså, de er ømbryne også. Svære, fine røde. Jeg er som en familie på tur, vet du. Går og koser oss og tar livet med ro. Det er ikke hver dag som blir som dette, altså. Og så topper vi det hele med en århane i tillegg. En god voksen blå hane. Nei, det er jul og det er nytter og konfirmasjon og fest og alt på en gang. Stand, han avanserer og avanserer og stopper og stopper. Ja! Yes! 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 Se der da! Åh! Fy faen! Jeg klappet meg sammen! Tenk å gå alene og filme det greiene her. Det er rått i skauen, altså. Midten av november, altså, får du det greiene her, altså. Det er helt rått. Se på det greiene her, da. To voksne, fine fugler.
Fytti grisen og fornøyd her. Bikkjene roer seg litt nå. Det får ikke bedre. Tenk, gamle jenta på 11 år er med på det greiene her. Det er det råeste opplevelsen jeg har hatt, altså. Det er rått i skauen nå. Her fytti rakkeren, altså. Helt rått, fantastisk. Yes! Jo, nå er det såpass det ligger at det blir fullt med en oppi her. Andre ligger opp der. Ah, så flink! Nei, det ble bom på den årene, men jeg er glad for det. Jeg måtte ut og svømme i det isvannet, tror jeg. Men helvete, å dårlig. Perfekt situasjon. Dobbelstand, faktisk. Og nonstop stod så jævlig tett oppi der. Jeg går jo opp ved siden av nonstop og sier bare ja! Og så raser den ut, og jeg er litt treg på første skuddet, og alt for kjapt på andre skuddet, men kanskje like greit, så slipper jeg å bade. Ja, nå er vi på plass i teggen. Nå er vi på plass. Nå blir det middag. I morgen blir det jakt. I dag ble det bare bom, rett og slett. Det var en høne, og det var en hane, og bikkjene er jo selvfølgelig perfekte som de pleier å være. Men i dag var ikke skytteren god nok, og det var ikke Kjetil heller, så... SOS, SOS. Nei! Ble det karbonader? Ble det karbonader, ja. Jeg tror det har snødd i natt, ja. Nei, nei, nei. Det ser kaldt ut.
Æsj! Det må være råse jeg gjort nå. Du kan ikke si av noen annen ting. Det var helt, helt surrealistisk. Og så ville jeg ikke se på når du tok taket, altså. Du får filme det, kan filmkameraet satt stå på. Nei, jeg måtte se at du dør, og så ville jeg ikke filme, for jeg tenkte at du skulle avlive det, vet du. Mm. Ja, filmen av, som avlever en skadefugl, er ikke noe det på det. Men hadde jeg visst at utfallet ble sånn, så hadde jeg søgelig filmet. Ja, liker du Eminem? Ja, liker du Eminem? Ja, si. Nei, gjeste det da.